Hei, vi skal filme, vi må gjøre video. Ja, vi skal spise mange ekle ting. Ja. Noen er gode, noen er ekle. Ja. Først skal vi begynne med disse her. Ja, vi skal spise epler som er oppi her. Og så er det vann opp. Vent! Og så skal vi gjøre 3 bit. Vi skal ta 3 bit. Ja. Da kan du begynne. Kom igjen. Det blir ikke så lett. Det er klart å bruke hendene. Jeg vet. Ok, jeg kan begynne, jeg. Ok. Det er helt umulig. Hallo, ikke bruk. Det er umulig. Ja. Ok, jeg får prøve noe da. Vent. En håndkle. Hent en håndkle, du, herregud. En håndkle, Guri. Jo. Det er godt. Jeg må bare sjekke hvor dyktig jeg er. Ok, vi gjør oss i det. Hei, noen greide å ta tygg. Hvem var det? Hvordan greide du det? Jeg dyppet meg ned i vann. Ok, da har vi en vinner. Elise. Vi begge skal dyppe nå. Vi skal ha 3 ganger. Du må dyppe deg helt ned i vann. Helt ned i vann? Ja. Guri. Jeg mener Guro. Jeg heter Guro. Guro. Det var litt vanskelig å si det med denne aksenten. Det går da. Ok, jeg får Elise vinner. Elise vinner. Ok, men Her er det. Ok, vi tar vekk noe der. Neste ting er drikke litt kald kaffe. Ok. Ja, Elise vant! Og neste ting er drikke litt kald kaffe. Vi skal drikke kald kaffe. Det kommer til å bli ekkelt. Og igjen. Nei, jeg greier. Og 1, 2, 3. Jeg trenger på den. Smak du da? Elise, sånn. Jeg spyr snart. Nå skal vi ta litt Nugatti med skje. Ok. Det kan vi strø på. Og så skal dere drikke litt vann. Og så skal vi Drikke litt vann. ha en sånn her på dem. Og så skal vi drikke litt vann. Kanskje. Dere skal drikke litt vann. Nei. Jo, dere må gjøre det her. Her er det noen som begynner å drikke vann. Du vil bare at vi skal spise alt. Ok, 1. Vent. Du holder med det da. Ok, sånn. 1, 2, 3. Og så drikk. Gedre, drikk. Drikk, Gedre. Elise. Det var utrolig godt. Du må ta litt til deg. Spytt. Det var utrolig godt. Jeg har en ting dere skal gjøre også.
Se hvem som er kjappest å skrelle og spise opp en appelsin. Nei. Jo. Det gjør vi til slutt. Vær så god. Nå skal jeg legge den her gaffelen. Trenger en ny gaffel. Ok, Elise. Hva skal vi gjøre nå? Nå skal vi skrelle og se Nei, vi skal spise den her. En liten skje. Kom igjen, hent en liten skje. En stor skje. Og dette er skikkelig ekkelt. Ok. Vi skal ta så mye. Så mye. 1, 2, 3. De var ekle. Elise, hun spydde. Se, hun spydde. Æsj. Ok, nå skal vi ha en liten konkurranse. Vent, vi må bare få lage et åpent hull til. Ok. Vi skal skrelle denne opp, og så skal vi spise det. Og så Og så kan vi... Og så skal vi se hvem som vinner. Ok, jeg får dine. Ja, jeg klarer å åpne min. Ok. 1, 2, 3. Og så skal vi spise den etterpå. Det var ikke til å skrelle. Ok, da vant Gedre da. Gedre vant da. Mens jeg tappte, og nå skal vi drikke. Vent. Det var surt. Ok, det holder med det der, altså. Spise en skei hvetemel. Nå skal vi spise en skei med hvetemel. Jeg kan ta opp på hvetemel til dere. Nei. Nei, Dere skal Guri. ikke ha sånn type hvite, ok? Jeg mener Guri. Jeg tåler ikke så mye. Litt halv. Vi skal ha en halv skei. Guri, vi skal ha en halv. Nei, ta dette. Jeg greier ikke dette her, hva? Nei, dere er nødt til å ha det sånn. Ikke ta så utrolig lite, Gedre. Sånn. Sånn, Gedre, det holder. Nei, jeg... 1, 2, 3. Kom igjen, Gedre. Ok. Du må ta mer, Gedre. Det var litt godt da. Ja, men du må stappe hele skeien inn i munnen. Æsj! Lærsomhet burde aldri gjøre det samme som oss. Vi kan kanskje lage en til video da, på nytt. Kanskje en annen dag. Og da skal vi få godt på mer ting da. Ja, jeg skal bare ta med litt eple. Jeg skal bare ta med litt eple. Si ha det. Ha det!